Slik ble den sjøsatt, redningsbåten på Øst-Hassel redningsstasjon på Lista. I dårlig vær måtte det frivillige mannskapet rykke ut til havaristene i en ganske så beskjeden robåt. Jeg regner med at de har hatt ganske høy adrenalinkick, for å si det sånn. De synes jo selvfølgelig at de gjorde en viktig jobb og hadde det som et fokus at de skulle redde menneskeliv. Men samtidig så må det ha vært utrolig spennende og meningsfullt å være med på. Og det forteller jo noen av disse her gamle karene på den filmen som vi har fra 70-tallet også, at det var jo spennende. De likte det. Det var gøy når det skjedde noe. Det var liksom et adrenalinkick å komme ut i havet her. Men det er klart det var farlig, og de hadde respekt for havet. Og det som er litt morsomt det er jo at jeg har hørt det, at mange av disse som jobbet på redningsbåtene, de kunne jo ikke svømme selv engang, så det var jo livet som innsats, bokstavlig talt. I perioden fra 1836 til 1960 er det registrert mer enn 200 skipsforlis utenfor Lista. Når skip forliste nær land, ble rakettapparat brukt for å skyte en line ut til havaristen. For det var det som var liksom redningsmåten, å skyte line over båten, få en line i land, sånn at de kunne få ut redningsstol og redde mannskapet i land med hjelp av det utstyret. Hvis ikke de klarte å skyte line fra land, så måtte de ut til den øya som ligger rett ut forbi, som heter Rauna. Da kom de nesten 2 kilometer lenger ut og kunne skyte line derifra for å ha litt større bedre arbeidsområder å jobbe på, og kunne redde folk i land på den måten. Senere ble rakettapparatet erstattet med redningsgevær, og dette ble flittig brukt av Theodor Tønnesens far og farfar, som begge var oppsynsmenn på redningsstasjonen. Her ser du, her står jeg med geværet. Nå skal jeg vise hvordan dette virker. Hvis du ser der, så ligger der en båt som er grunnstøtt. Og så skal jeg nå skjøde ut lina til dette geværet, til denne båten. Så har de fått ut hovedlina, så setter de den fast i masta. Og så hadde de her i talje, som de stramde opp lina med, og så hadde de den bukken for å få høyde ifra sjøen, så hengte de på den stolen der. Den har jeg jo der borte. Og så setter de i blokk der i masta, og så hadde de et line de dro ut og ei inn. Og så gikk mannen opp i den stolen, og så dro de han til land her. Og når da mannen var kommet ut, så var det ut og hente en ny mann til. Fram og tilbake, sånn gikk det. Men båten lå jo mye og bevegte seg der ute. Så de måtte stramme. Her sto mye folk her og dro på talja for å holde lina. For du kan tenke deg, han havna jo ned i sjøen her, opp og ned. Sånn og sånn til de fikk det inn.